neste økt. Dommerne har fått en liten pause, de har sikkert skrivet på skjema og alt i orden. Nå håper jeg at det blir stilt og fint i salen, så er både utøverne og dommerne kan få gjøre jobben sin på døgn. Dans, det er kjempefint. Gruppa som nå kommer og skal sette i gang denne økte, de heter Dølanete. Kom opp på scenen, kare! De tar lydprøver, og da det Sigrid Bo-valsen. Og så nummer 1, det 18-åringen, det Reinlender Torleif Bolstad. Andre, det på Museloftet, det Masurka, Tom Reidar Aksnes. Lykke til!